watching Rock. Du ser, det där, det stiller en del det där, tror du? Det ettalet der, Boa. Hæ? Ja, det litt av likt. Ja, det der litt av likt. Akkurat ferdig med Visma-lekene her I Oslo. Det var sinnssykt morsomt. Masse unger og masse latter og smil og løping. Og gøy. Så da det bare å komme på Lillehammer. Når det? 6. juni klokka 6, Birkebeinerstadion. Da jeg og Emil her til å leke gjennom her, og vi har masse energi. Så velkommen.